Du må ikke se en dritt, da. Konge! Hva jobba? High five! Hei og hjertelig velkommen til Stjernekokken. Min gjest i dag kunne vært faktisk min bror. Han er fra samme land som meg. Og vi skal kokulere noe skikkelig godt i dag, så følg med. Min gjest i dag er Vegard Olsen Shortcut fra NRK! Programleder og artist Vegard Thomas Olsen ble født i Bogotá i Colombia og ble adoptert til Norge bare 3 måneder gammel. Han startet sin karriere i rampelyset allerede i 1996, da han under artistnavnet Shortcut fikk en kjempehit både i Norge og flere europeiske land med låta Hearts For You. Vegard startet sin TV-karriere i 1999, da han ble programleder for musikkprogrammet VG-lista Topp 20 på NRK1. Og i dag er han programleder i Migraplis på samme kanal. Vegard leder også en rekke festarrangementer, både som DJ og konferansier. Og takker gjerne ja til å være gjest i hyggelige TV-programmer. Hjertelig velkommen til meg, Vegard. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Hvordan har du det? Jeg har det fint, du også. Du har det kjempefint. Jeg er litt nervøs, det må jeg si. Hvorfor det? Jo, fordi at du kjenner ingen som er så dårlig til å lage mat som meg. Og så har du bedt meg om å komme og lage mat. Så da kjenner jeg at jeg er litt sånn... Neimen. Ja, ja. Men du bare skal lage i dag. Jeg tenkte, i og med at vi antageligvis er i slekt på en eller annen måte, så tenkte jeg at vi skulle holde oss litt sånn til hjemlige trakter. Og lage en burrito. Åh. Vet du det? Nei. Ikke egentlig heller. Det kan finne kanskje... Det, jeg har spist det mange ganger, men hva det egentlig er inni, ja, det er jeg ikke helt sikker på. Så jeg har gjort meg litt da, selvfølgelig, okay, og hatt en oppskrift som jeg liksom kan lene meg på her. Honning og lime, liker du de tingene liksom? Ja, det går fint. Er det? Ja, det er fint. Det går fint? Er det sånn at du spytter ikke ut på siden? Nei. Altså, kanskje limen. Det spørs hvor sterk den er. Ok. Fordi at det er ikke så vanskelig der, skjønner du. Jeg tenkte, i og med at... Er du noen flink til å lage mat? Nei. Det er ikke heller. Nei, for da er dette her, tenker jeg da, at nå etterpå så kan vi lage det her. Ja. Og hvis vi kan lage det her, ja, så kan andre folk lage det her. Da kan dere også gjøre det. Ikke sant? Skal jeg bare lese opp fra hva det er for noe? Ja. Gjør du det? 300 gram kyllingfilet har du der. Olivenolje. Det har vi her, bak her. Ok. Honning. Ja, honningen er der. Ok. Saften fra 3 lime. Det sa her limen. Ok. 2 spiser honning. 1 tsk salt. Det er her. Der har du salt, ja. Ok, pepper. Pepper er her. Du har nok pepper. Jep. Her, dette jeg skjønner. En bunt fersk koriander. Koriander, ja. Er dette grønne her? Det håper jeg det er. Vi prøver det. Ja. Det er bare vi to som skal spise der, ikke? Yes. Okay. Grytelapper må vi ha, eller sånne her. Ja. Da tar jeg på meg det. Det er den jeg som skal fikle her. Det kan vi godt gjøre. Ok. Sett ovnen på. Vi må sette ovnen på. Du setter ovnen på, så henter jeg fjølen da. Kan du trykke? Nei, jeg må ta med dette. Bare ta det, ja, du. Sånn. Og så skjære kyllingen. Skjære kylling. Det ligger fjølt i dag, så vi kan ta hver vår kylling. Ta en hver? Ja. Ja. Kniv, kanskje? Ja, kniv. Det ser vi her. Åh! Ja. Funker dette, tror du ikke? Jo. Ble du redd, eller? Du må ikke bli. Du er jo latino, så jeg er litt sånn skeptisk. Bare ta en kniv? Ja, bare ta en kniv. Ok. Og så fingertykke skiver. Dette her går ikke bra, vet du. Nei. Skal vi se. Skal vi se sånn her, vet du. Er det den veien? Ja, jeg vet ikke. Jeg bare gjorde noe, altså. Hva tror du? Nei, det jeg tror egentlig ikke så mye. Men vi gjør sånn som du... Ja, vi bare får gjøre hva vi gjør. Det er ditt kjøkken. Ja, dette er mitt kjøkken, folkens. Sånn. Men Vegard, du har jo vært programleder for Topp 20, du. Ja. Så hva synes du om det? Det var kult, det. Ja. Det er jo litt kult å møte alle disse artistene og sånn. Ja. Var det den første jobben du fikk når du begynte i NRK? Ja, det var det. I 99. Oi. Begynner å bli noen år siden. Jeg var artist, vet du. Ja. For 130 år siden så holdt jeg på med musikk, og da... Var jeg hjemme i Norge fordi jeg var ute og reiste i Europa på turné. Oi. Og så kom jeg hjem igjen i 98, og så skulle jeg lage en ny plate. Ja. Og så hadde kjæresten min, hun som jeg er gift med nå, hun jobbet i NRK. Okay. Og så hørte hun at de manglet en programleder på Topp 20. Ja. Hun satt på do faktisk, og hørte at det var noen som snakket om, jo, det er sant, om det her. Oi. Og så var det bare 14 dager igjen til du skulle begynne å sende. Ja. Og så ringte hun til meg og lurte på om, er ikke det en sånn kul sånn
jobb sånn for å reklamere for ny plata di. Ja. Jo, tenkte jeg. Det er det, vet du. Ja. Så jeg ringte, og så kom jeg opp der. Og skulle liksom prøvespille, da. Ja. Det er et musikkprogram, ikke sant? Så jeg drev og øvde på... Replikker og... Ja, og så hvem som lå på toppen av lista og de greiene der. Riktig. Vet du hva jeg skulle... Vet du hva prøvespillingen var for noe? Spice Girls? Nei, jeg skulle være... Spille homofil partner. Oi! I samlivskrise på et talkshow. Å, herregud. Det var det jeg skulle gjøre der oppe. Oi. Ikke helt forberedt, men jeg fikk jobben. Så jeg gjorde tydeligvis en veldig bra jobb. Driv det. Og så har jeg egentlig bare vært det på NRK siden det. Det er kult, da. Gjort barneteve og topp 20 og... Ja, barneteve også? Ja, hva gjorde du barneteve? Nei, da gjorde jeg egentlig alt mulig rart. Det er veldig morsomt å jobbe med barn, da. Det er jo det. Det er veldig morsomt. Og så det sto jo også i avisen at du egentlig skulle være programleder for Melodi Grand Prix Junior. Ja. Hva skjedde da? Ja, det var litt sånn hårete det greiene der, fordi jeg... Jeg ble invitert på en sånn 30-årslag, vet du. En ja, fyr. Okay. Som du sa, Vegard, han kunne hjelpe meg litt med underholdningen. Ja. Så yes, det er 30-årslag. Ja. Da må du ha det gøy, ikke sant? Så tenkte jeg at jeg skulle slå litt på stortrommet. Og, ja. Og så inviterte en gruppe opp som han tenkte at han syntes var litt barnslig, men litt kult. Han trodde ikke jeg fikk det til. Ne? Så var det noe som heter Fuck for Forest. Fuck for Forest, ja. Og de har jo sånn veldig... De byr på seg selv, da. På scenen. Sånn at det var... Det skulle liksom være litt morsomt. Okay, så du... Jeg synes det var veldig morsomt. Yep. Se og Hør synes det var veldig morsomt. Og NRK synes ikke det var så veldig morsomt. Å, nei. Så de ringte til meg og sa de, Vegard. Du kan ta sommerferie. Ja, nei! Seriøs? De sa ikke akkurat sånn, men det var på en måte det som var meldingen. Så det ble ikke noe Melodi Grand Prix Junior på Polsen i år. Så da røyker vel den sjansen, for neste år så er jeg jo 40, og da blir det litt galt. Ja. Men det var gøy, da. Sånn kan skje det beste. Det, hva, hva trives du best med? Hva trives du om artistlivet eller programlederlivet? Det ligner veldig på hverandre. Ja. Fordi det handler om på en måte, det du og jeg gjør. Ja. Selv om jeg jobber i Migrapolis nå, og ditt program er kokkeprogram. Ja. Men det du gjør er å underholde de som sitter hjemme. Ja. Og da må man liksom på en måte skape god stemning. Ja. Og det er det samme du gjør når du er artist, vet du. Når du står på scenen og du får folk til å synge med og danse og sånn. Det er det samme som når folk sitter hjemme og ser på TV, og så tenker de «Åh, hei, han Mats er kul». Ja. Det er samme greia. Ok. Det skjønner jeg. Men vi har jo noe til felles, du vet jo det. Ja, vi har mye til felles, tror jeg. Ja, vi har jo kommet fra samme land og alt mulig. Ja, ja, ja. Det er litt kult, tror jeg. Du har norske foreldre. Ja. Jeg er kjøpt og oppvokst, som jeg sier, i Norge. Og kom til Kongsberg, da. Ja, Kongsberg, ja. Hvor er du havnet hen? Jeg havnet i Oslo, jeg er på Røa. Ja, gratulerer. Jeg trives veldig godt. Mm. Har ingen planer om å flytte tilbake igjen, for å si det sånn. Jeg er altså til Bogotá. Du er ikke fra Bogotá? Nei, jeg er fra Popayán. Der har vi den. Der har vi den, ja. Ja, har du vært der etter at du ble, ble flyttet inn? Ja, da jeg var 12 år, så tok vi tilbakereise til Colombia. Ok. Og da fikk jeg se hjembyen min og alt mulig. Det var ganske rart, for jeg har bare sett det på film når mamma og pappa endret meg. Ja. Men det var sånn der, jeg tror ikke jeg kommer til å flytte dit. Jeg trives her i Oslo og Norge. Jeg kan ikke spansk engang, så jeg hadde slutt hvis jeg skulle dratt. Nei, men seriøst, er det sånn... Når du var der nede, hva tenkte du da? Synes du det var gøy, eller synes du det var litt rart? Ja, altså, det var litt rart. Annerledes. Lukten var annerledes, og det var veldig varmt. Og... Ja. Det var kanskje noe jeg hadde forestilt meg sånn det skulle være, da. Hva trodde du da? Jeg vet ikke... Nesten som Oslo, tenkte jeg. På en måte, da. Men altså, det var litt sånn rart. Politiet da, gikk jo med gevær og sånn. Det er litt mer brutalt. Mhm, nettopp. Men du, jeg lurer på, kanskje du skal sette i gang noen stekepanner? Jeg bare skravler, jeg vet ikke. Ja. Hvor er vi igjen da? Legg kyllingen i ildfast form. At jeg har 10 fingre enda, vet du, det er jo ganske sånn, det er, bare det er greit at kommer på TV. Legg kyllingen i ildfast form. Hell 1 dl olje. Olivenolje, ok. Opp i pannen, tydeligvis. Ja. Nei. Det var ikke det, vet du. Nei, det er ikke ildfast form. Shit, ass. Damn! Dette blir fint. Der, ja. Hvis det begynner å brenne nå, så går jeg bare ut der. Var det du ble enig om? Ja, jo, enig. Sånn. Ja, det kommer jo ikke noe ut. Ja, det må. Åja. Kanten må komme der. Så har oppi mer nå, så vi har livbøyet til den kyllingen. Hva har vi? Hell over 1 dl, det har vi i hvert fall gjort. Mm. Del 3 lime. Men hvor skal vi gjøre? Kyllingen. Hva skjedde? Ah.
Hva skjedde for noe med deg, da? Nei, jeg bare skjært meg litt. Ja. Det er ikke noe stress. Nei. Det at jeg faktisk har 9 fungerende fingre nå, og vi er kommet litt ned i bruksanvisningen. Men jeg gjør sånn nå, for sikkerhets skyld. Det er langt, ja. Men hvor skal vi gjøre kyllinggreiene mens? Jeg lurer på om vi skal pelme det opp der. Ja, tar vi det opp i dag. Har du noen kontakt med de biologiske foreldrene dine i Colombia? Nei, det har jeg ikke. Nei, ikke heller. Jeg reiser rundt en del i Norge, og så holder sånn foredrag for adopsjonsforeningene. Ja. De synes jeg er litt stas da, til å høre om... Jeg kaller meg for adoptivbarn enda, da. Enda jeg er 40 år, liksom. Det kommer jeg unna med, faktisk. Men man blir jo aldri voksen, vet du. Nei, så jeg... Men da blir jeg ofte spurt om det greiene der, om jeg liksom har vært hjemme i Bogotá, for de sier jo hjemme enda. Ja. Men jeg blir litt sånn små... Irritert. Ja, jeg blir det, for jeg tenker liksom, nå har jeg vært der hele livet mitt, liksom. Ja, ikke sant? Og så enda så tror de at jeg snakker om liksom foreldrene mine og adoptivforeldrene mine, akkurat som at jeg har 2 sett med foreldre. Jeg har jo ikke det. Nei, du har jo ikke det. Mamma og pappa er de jeg har i Kongsberg. Ja, det er akkurat samme følge jeg også. Det er ikke noen forskjell, men man lager forskjell. Man liksom skal si adoptiv foran alt, da. Ja. Jeg har vært på ferie i sånn... Alle landene rundt, da, Brasil og de rundt der, liksom. Mm. Rundt Kolumbia, da. Vi har aldri vært i Kolumbia. Del 3 lime, press lime snaft over kyllingen. Over kyllingen, her. Her, da. Var det 3? Det var 3, ja. Nei, men du, kompis. Sånn. Det blir 1, vet du. Vi mangler 2. Jeg kjenner hva du mener. Men Mats, kan ikke jeg ta 1? Jo. Så fyker vi på at det ikke blir en TV-serie ut av at vi lager lime. Lager lime, liksom. TV-serie. Sånn. Det holder med det her, vet du. Ja, det holder. Okidoki. Til og med kokke kan gjøre feil, folkens. Det som egentlig er litt ordentlig med mat, da. Ja. Det er det at... De oppskriftene kan du alltid avvike litt fra. Og selv om du ikke gjør det helt riktig, så er det som regel... Det smaker som regel bedre når du har gjort det selv, også. Ofte da, ikke når jeg lager rest, men stort sett alle andre i hvert fall, så er det fordi du har vært med på å gjøre det selv. Ja. Sånn. Sånn vet du. Må vente til å smake på det jeg faktisk har lagd, før du liksom er ordentlig enig med meg, da. Ha i 2 spiseskjer honning. Honning. Se nå. Blås i den. Vi tar den. Det er noe som forteller meg at vi burde hatt oppi der nå. Ja, vi skal gjøre det. Sånn. Sånn. Og så 2 spiseskjeer. Jep. Og 1. Honning er fint, altså. Det er digg. Det er bra for halsen, altså, hvis du er syk. Og du som driver og synger. Ja. Honning er smørning for halsen, vet du. Det er det. Ja, alle disse svære artistene og sånn. Ja. De drikker sitronte med honning oppi. Gjør de det? Ja, ja, før de skal på scenen og sånne ting. Fordi det er litt sånn seikt og sånn. Ja. Legger seg sånn smørning i halsen, vet du. Så når du bruker halsen, stemmebåndet, ja. Så blir det ikke så sårt. Åh! I hvert fall når du er på turné og sånn, ikke sant, så bruker du stemmen mye og sånn. Eller hvis du er i studio. Styrig! Ja. Ja, det sier vi, ok. Sånn, og så er det 1 teskje salt og en halv teskje pepper. Ja. Sånn. Synes du det ser nok ut nå, eller? Ja. Ja. Salt er verdens mest brukte krydder. Det er det. Mm. Og så var det halv teskje pepper. Halv teskje pepper. Her er pepper, ja. Da må du bare gjøre det halvparten så lenge som det du gjorde med saltet. Så da får vi cirka en halv. Sånn. Det kommer ingenting, faktisk. Du skal gjøre det. Sånn, der. Ser du ikke de skjorte greiene? Det var størselig. Jeg kan bare dra på litt, tror jeg. Vi gutta er jo fra nede i Colombia. Nede mellom, og der går det mye krydder. Ja, det gjør det, så. Sterk mat. Sånn. Sånn der. Sjekk her, da. Men... Vi bare tar og altså, blander litt, for jeg så det var mye. Du var raus med olja. Ja, det var det. Sånn. Ja. Da blir det butikk. Da skal vi egentlig bare sette den i her. La den 200 grader. Ja. Det er litt viktig. Ok. Og så over- og undervarme. Ja. Og da er det greit å sette den midt på. Ok. Det høres logisk ut. Skal jeg gjøre det? Ja, gjør det. Du har sånne halvvanter på det. Ja, ja. Sånn, ja. Og da skal den stå og steke 20 minutter, folkens. De der,
De bør være litt sånn softe, det vet du ikke, når vi sitter og spiser. Ja. For det er så kjipere når du har liksom alt det andre er digg og sånn, og så er dette flatt brød. Ja. Bare bomma. Ja. Så da er det en sånn triks å ha det i ruller sammen i sånn aluminiumsfolie. Oh. Og legger det inn i ovnen. Okay. Fordi at da blir de ikke tørre. Nei. Husk det, folkens, da blir de ikke tørre. Jep. Hva? Jep. Og så skal du lage en sånn smellbonbon. En smellbonbon, ja. Sånn, vet du. Sånn. Det er i butikk, og da varm tortillaløfsen i ovnen i varm tortilla. Jeg kan ikke snakke norsk, vet du. Har ikke vært der lenge nok. Nei. Varm tortillalefsen i ovnen i 10 minutter. Da kan vi legge dem nå, yep. Og så ligger dem til kyllingen er ferdig. Great. Bare legg dem ved siden av der. Da ble jeg blind litt. Sånn, da ligger den koser deg der. Er det mer vi har klart? Nei, da er det den avokadon. Avokadon, ja. Det var kjekk bok. Ja. Det var mye bra inn, ja. Del 2 avokadoer. Skal jeg ta en? Jep. Det er koselig hvis vi står litt nærmere hverandre. Ja, det er intimt og fint. Og... Ja, det er det. Sånn. Pass fingeren. Det blir sånn, ja. Og så har jeg lært at vi skal ta steinen. Ok. Det er ikke noe god, vet du. Nei, det du kunne lurt meg. Jeg har du spist stein før? Nei, det er jo en stein inni her. Ja, visste du ikke det? Nei, det visste ikke jeg. Så hva er som er poenget med det, da? Det er jo sånn avokadon ble til. Det er jo livsfallet, da. Hvis du er sulten, så skal du kaste ned på en sånn, og så plutselig så er du steindev. Fjern stein, da, tenkte jeg. Sånne der små, sånne der, inn i eple og sånn. Ja, jeg vet. Det er jo en golfball. Jeg vet det. Har du ikke sett avokadosteiner, eller? Nei, jeg pleier å få maten ferdig servert. Fy sør, du er lat, ass. Du må jo få se det på meg. Nei, jeg er gjest her, liksom. Takk, sorry, da. Jeg bare tuller med deg, altså. Og så skal vi, hva skal vi nå? Nå skal vi ta av skallet. Skrap ut avokadoen med en skje. Du skal ikke ta av skallet. Jo, det skal du. Skrap ut avokadoen. Vi må ha bolle. Bolle, ja. Det ligger oppi her et sted. Jeg merker at vi blir ikke ringt ned av liksom, de råse restaurantene i byen etter her. Nei, jeg tror ikke det. Det blir ikke noe... Det blir ikke noe Peppes eller teaterkaféen her. Det blir ikke noe Mats og Vegard Taco Bell, liksom. Nei. Skal vi se nå. Da er vi klare. Da skal du ha... Skrap ut avokadene med skje og ha det i en bolle. Sånn? Ja. Og så en til. Dette her var jo for så vidt enkelt. Så godt så enkelt, som de sier på reklamen. Sånn, ja. Hvem er det igjen? Det er Fjordland. Fjordland, her. Sånn. Thank you. Skjær en tomat i biter. Nå har jo vi mange. Ja. Da skjær vi mange tomater i biter. Fem, da. Ok, fem. Seks, da. Så tar vi tre hver. Ok. Thank you. You're welcome. Burde du ta ut steinene der, da, tror du? Nei, ikke noen stein nå. Mener se da! Å jo, se her, altså. Jo, du lager ikke mat ofte, ass. Nei, men jeg har en kone som er veldig glad i å lage mat, da. Og så har jeg blitt litt lat, sånn at hun lager veldig mye god mat. Og så har jeg blitt så dårlig på grunn av det. Så nå ser hun helst at jeg lager lite mat. Jeg lover deg. Men vi kan ikke bedre oss å ta ut de steinene her, for jeg må hjem til jul, liksom. Ja, ok, da gir vi F, da. Ja, men vi kan ikke være så nøye på dette her, for det går ned. Det går ned, vet du. Ja, sånn. Alt går i grisen, eller griser. Ja, nå var du spydig igjen. Var jeg? Først var jeg lat, og nå er jeg en gris, og vi er ikke ferdige med å lage mat enda, så jeg er litt sånn... Nå gleder jeg. Søren, altså, Vegard. Det er greit, jeg gir meg. Skrell og riv en fedd hvitløk. Det kommer til etter 100 år. Nei, jo, gjør det der. Nå kommer jeg på hva en fedd er. Den her ble veldig hvit. Er dette skammelig? Det er hvitløk. Det er jo hele konseptet. Jeg tenkte på der, da. Den hvite den der. Ser du ikke det? Er du rasist? Nei, jeg er ikke det! Du, vet du, vi skal ha en fedd, og nå kommer jeg på hva det er for noe. En fedd er en av de bolkene, altså en bit. Du vet, når du skjærer appelsin, så får du en sånn båt. Ja, det er fedd. Ja, men ta det på midten, ta det på midten. Sånn. Sånn, ja. Også, der, ja! Det begynte å løsne her. Og så tar vi en sånn. Ok, en sånn. Ah. Det er en fedd. Dra på litt, eller vi er jo latinosyn. Jeg er jo latinosyn. Ja, det er ikke noen det lukter... Karibi. Høgg av oss gutta, liksom. Nei,
Den er fin. Den er din. Ja. Du skal ikke kysse på noen dame jeg er på folkeskole, så. Ja, da blir det ikke noe klinning. Nei, det blir ikke noe klinning i dag. Det går greit. Funker. Jeg husker første gang jeg flyttet til Oslo. Jeg bodde i Oslo i 13 år. Ja. Når jeg flyttet tilbake igjen til Kongsberg. Ja. Flyttet til en bygård midt i sentrum. Ja. Og jeg er jo fra Kongsberg, så jeg er jo en sånn bygdetulling, ikke sant? Ja. Og kona mi er også derfra. Ja. Og vi kom hit, og så flyttet vi til et sted som på Tøyen. Å, Tøyen, ja. I Grønland. Midt i suppa. I Grønland. Alt lukta sånn. Asj! Gikk inn i... Nei, det er ikke så gærent. All heisen. Dette minner meg om heisen og garasjen der jeg flyttet. Det var det jeg skulle si. Broen jo bor på Grønland, faktisk. Hørne, lukter han sånn? Nei, han gjør ikke det. Han gjør ikke det. Jeg bare spør. Det er ikke sunt, da. Skal jeg sjekke kyllingen min, da? Ja, gidder du han? Ja, jeg gidder. Ellers hadde du vel ikke sagt det, kanskje? Nå klønt sagt av meg. Se. Ja, nå så det litt mer happy ut her inne, som jeg ikke ser en dritt, da. Ser ikke dette ut til å være bra ute, Vegard? Ja, nå spør du en som er liksom omfattende. Ja. Enkel i matveien. Lukt på lukten, da. Lukt på lukten, da. Det lukter død kylling. Det er jo meningen, det. Ja, men lukter det ferdig? Ja. Nei? Jo, men det var... Ok, vi sier det, da. Ja. Du har ikke tid til å stå her sånn. Men du har ikke fått noe hvitløk, det henger jo igjen inni her. Gjør det? Gud vet. Jeg setter den på greia di, ja. Å, fy! Prøv å spise den sånn. Nei, jeg tror ikke. Å, fy, den var varm! Du. Ja. Har vi dritet ut? Nei, ja, men det ser bra ut, da. Ja. Hvis jeg må gå med blei i morgen, liksom, så er det fordi at vi har vært litt sånn rufsete med koker. For man skal egentlig være litt nøye med om man steiker kjøtt, da. Ja. Ikke har vi. Sånn at man ikke får i seg masse bakterier og sånn, men da ser jeg jo... Her, ja. Nå skjønner jeg. Sjekk her. Dette er jo skikkelig bra. Nå begynner vi å dampe den. Sånn. Nei, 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 nå har vi gjort noe feil. Hva da? Nei, det har vi ikke. Sorry. Grønt lys, kjør på. Ja, grønt lys. Jeg tenkte at nei, vi skal mose det, for det her ble... Sjekk her. Hvis jeg har sånn hjemme, så bare tar mose det. Her, da. Selve salaten. Det er ikke for å være pessimist, nei, men det ligner ikke på sånn som jeg får... Nede i Kolumbia? Nede der jeg kommer fra. Egentlig ikke noe sted i Norge, heller. Nei, faktisk ikke, men... Men vi er jo ikke ferdige enda. Nei, det er vi jo ikke. Neida. Hvis jeg går og tar meg en liten time på øyet nå, så er du klar. Kommer du vekk meg når du er i mål, eller? Da tror jeg du må sove lenge. Skal du det? Synes du ikke dette ser bra ut, da? Nei, kan jeg si nei. Det? Nei! De tomatene skal moses også, vet du. Ja. Tror du de hjemme ser hva du driver med nå? Jeg håper ikke det. Nei, det gjør ikke jeg heller. Her er problemet sånn som vi ser det, er det at vi får ikke helt til det med de tomatene. Så det er mulig vi skulle lage mindre biter. Ja. Kan jeg prøve litt det også? Jeg tror egentlig ikke vi kommer noe med dette greiene her. Nei. Men igjen, det smaker det samme. Det gjør det. Så lenge det er godt, så det smaker det selv, folkens. Husk det. Også at det er hjemmelagd. Ja. Blir litt... Samme om det er amatøraktig. Komme hjem til hverandre og lage mat sammen er jo egentlig veldig gøy. Da er vi i mål. Da er vi i mål, ja. Server det du liker best, for eksempel tomater, mais, rømme. Det har vi der. Det har vi her. Da er vi der at vi... Smake på det. Ja. Hva gjør vi, da? Ja? Smake på det. Vil du ikke smake på det? Må jeg svare på det? Jeg tror det er godt. Jeg tror vi er litt nervøse nå. Ja. Nei, jeg kan nemlig se på deg at du ikke er king på å spise det. Nei, det er klart at jeg har ikke spist før jeg kom hit. Nei. Jeg regner med at det ble fôr, liksom. Det ble jo det. Det er jo det. Det er fôr, da. Ja, jeg er det gøy. Du må lefse. Du får være gjesten. Du er gjesten, så skal du få lov til å begynne. Takk skal du. Takk skal du. Hæ? Skjønner du? Ja, nå skjønner jeg. Sjekk her, ja. Taktikken. Nei, er du gæl. Dette er taktikk, da. Se, det er bare å rulle ut. Skal du ha en til? Yes! Nå er jeg på hjemmebane. Faen. Får du ta litt salat, eller sånn? Tusen takk skal du ha. Det var snilt av deg. Vær så god. Skal du ha litt sånn der most avokado? Ja. Jeg håper jeg glemmer meisen.
Mais er fint, vet du. Det er chill. Jeg skal vise deg noe kult. Nå kjører du det typisk pannekaketrikset. Må rulle rundt som en sånn svær sigar. Okay. Ikke sant? For da søler du. Det som skjer med den greia di, er at du får to hull på siden. Nei. Så blir det som en sånn avløpsrør. Så ligger halve tacoen igjen på tallerkenen. Hvis du kjører, for jeg har to unger, vet du. Ja. Da kjører du bleietrikset. Da tar den opp mellom beina. Sånn. Se nå, gjør sånn som meg en gang. Ta den opp der, mellom beina, så tenker du bleia. Og så tar den inn sånn. Og så tar den inn der. Og så holder du sånn, og så spiser du sånn. Nå griser du ikke. Nei. Skjønner du? Klok. Når du er på date og sånn, så slipper du liksom å grise på hele deg. Det er klok. Da venter jeg på deg, så skal du smake sammen, Vegard. Her igjen. Sånn. Se, folkens. Dette bleietrikset kan dere også lære dere. Ja. Da kan dere enten få dere to unger først, eller låne noen andres og trene på de. Eller bare lage burrito sånn som oss gutta. Yes. Ha venner på besøk. Okay. Skål da. Skål. Takk for maten. Ja, takk for maten. Ja, det var godt. Compliments to the chef, altså. Hæ? Ja. Du fikk med deg hele salathuet, eller? Du munn. Det er ikke billøkla mine du tygger på. Jeg har fått med deg. Jeg er safe her, liksom. Nei, billøkla er safe. Dette var godt. Akkurat taco. Bare litt veldig. Og dette, hvis dere vil prøve dette her hjemme, folkens, kan dere gå og ha oppskriften dette her. Gå inn på empo.no. Men da takker jeg, Vegard, for at du tok deg tid til å komme hit til kjøkkenet mitt. Bare hyggelig. Tusen takk for at vi kommer. Ja, jeg kan ikke det språket, men jeg vil si takk for at dere så på oss. Og hjertelig velkommen tilbake til mitt kjøkken til neste gang. Da skal jeg love at det ikke blir så mye tid og dit. Men takk for at dere så på Stjernekokken, og vi ses neste uke. Ha det! Ha det! Vegard, dette var godt, altså.